Kjære Geir, gratulerer så mye. 600 kamper er ikke annet enn utrolig imponerende. Jeg har vært så heldig å få være med på veldig mange av de kampene. Og for en reise det har vært. Jeg husker mange gode stunder. Et stort høydepunkt er da vi i 2004 tok 2 gull på en uke. Og når vi da i 7. himmel og seiersrus løp rundt på Ullevål stadion i kulla, plutselig dukker det opp så å si naken løpende rundt på gresset der. Den tangaen kommer ingen til å glemme. Det har vært utrolig mye gøy. Store stunder. Høydepunkter. Og gullet rundt halsen. Jeg husker allikevel også veien dit, som har vært veldig lang. Hard jobbing over mange år. Og når man oppnår de gode stundene med høydepunktene innimellom, så er det verdt alt det harde arbeidet og de tøffe treningene. Jeg har også så mange gode minner fra gode og glade dager, både på og utenfor banen. Jeg minnes blant annet Britney, biltur, Norge som slår Brasil i VM hjemme hos deg. Jeg husker flere Florida-besøk. Det har vært utrolig mye gøy. Jeg ønsker deg, Geir, lykke til videre. Tusen takk for alt du har gitt meg og gitt Røa i alle disse årene. Jeg er så imponert over alt du har oppnådd. Din entusiasme og gode humør og fokus på det kollektive, det smitter over på alle rundt deg. Tusen takk for alle gode øyeblikk og disse første 600 kampene. Jeg ønsker deg lykke til videre i de neste 600. Og gratulerer så mye igjen.